Har du lurt på hva det er som gjør Baymax til den perfekte superhelt? Oi, en superheltskip! Baymax har 6 hovedegenskaper i heltemodus. Nummer 1. Han merker når det er fare på ferde. Jeg plukker opp en varmesignatur. Kan det være en ovn? Pleier ovner å bevege seg? Vanligvis ikke. Den beveger seg. Mot oss. Veldig fort. Det er enda en følge! Nei. Nummer 2. Han setter en stopper for kriminalitet. Ingen kan stoppe dansen da! Systemet er oppe igjen. Er noen skadet? Nummer 3. Han setter alltid sikkerhet i høysetet. Det anbefales å bruke redningsvest når man er på båt. Notert. Nummer 4. Han beskytter gjengen sin. Hvor mange er dere egentlig? Jeg er en smule glad for å se deg nå, Baymax. Scanner. Du er uskadet, men fuktig. Ja, nei, det er varmt her inne, og jeg kan ha tisset litt på meg. Nummer 5. Han slåss alltid hederlig. Klare på 3. 1, 2, lup! Baymax, kom igjen! Han telte ikke ferdig. Teknisk sett er det fortsatt pause. Ok, 3. Fort deg! Ja. Nummer 6. Han tenker alltid først på Hiros helse. Hjerterytmen din har økt, og oksygennivået i blodet er lavt. Ja, det er ikke dårlig. Nå vet du hva som gjør Baymax til den perfekte superhelt. Klikk på linken for å se hva som gjør han til den perfekte kamerat. Og du kan se ham i full action på Disney Channel.